jegere, fiskere og sankere, og det er lite hensiktsmessig å fornekte sin genetiske arv. Gleden av å jakte, fiske og sanke fra naturen dekker et av våre grunnleggende behov. Vi jakter til eget bruk og tar vare på det vi høster fra naturen. Undervannsjegeren er selektiv og kan selv plukke ut den fisken han vil ha.